Ok, her er løsninga på å faktorisere på kortoppgaven. Vi bruker denne metoden nå når vi skal faktorisere de tallene her. Vi skal faktorisere både teller og nevner. Så vi starter da først opp med tallet 24. Lager strek ned. Kan 24 deles på 2? Ja, da får vi 12. Kan det deles på 2? Ja, da får vi 6. Kan det deles på 2? Ja, da får vi 3. Og 3 kan deles på 3, og da får vi 1. Så faktorene i 24, dem har vi her. Så vi kan med en gang skrive opp 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3 her oppe, istedenfor 24. Så faktoriserer vi 76. Det kan deles på 2, og da får vi 38. 38 kan deles på 2, og da får vi 19. Det kan bare deles på 19. Da får vi 1. Så dette er da 2 ganger 2 ganger 19. Og så ser du her da at vi kan stryke det totallet og det totallet, det totallet og det totallet. Så da står vi igjen med 2 ganger 3, som 6. 19 deler. Det er da svaret på den første oppgaven. Så er vi på 4580 deler. Ja, jeg faktoriserer som vanlig. 45 kan ikke deles på 2, men det kan deles på 3, og da får vi 15. 15 kan deles ikke på 2, men på 3, og da får vi 5. 5 kan deles på 5, og da får vi 1. Det kan da skrives som 3 ganger 3 ganger 5. Vi taler 180. 180 kan deles på 2, da får vi 90. Som kan deles på 2, da får vi 45. Kan deles på 3, da får vi 15, akkurat som her borte. Kan deles på 3, da får vi 5, deles på 5, og da får vi 1. Så faktorene i 180 er 2 ganger 2 ganger 3 ganger 3 ganger 5. Så kan vi begynne å stryke her. To tallene kan ikke strykes, men tretallet der, der, tretallet der, der, femtallet der, der. Og da får du et sånn spesialtilfelle her, sant? Du ser at vi har strøkket alt på toppen. Og hva skal da stå på toppen? Skal det stå 0 her oppe? Nei, det skal ikke stå 0 der oppe. Istedenfor alle strykingene så skal det stå 1. Så når du stryker alle faktorene enten oppe eller nede, så skal det stå 1 igjen der. Og 2 ganger 2, det som vi har igjen der nede, blir jo 4. Så 4580 deler er det samme som en fjerdedel. Så er vi da over på C. Først faktoriserer vi tallet 12. Vi har gjort det her borte, så vi trenger egentlig ikke å ta det på nytt, men jeg kan jo bare skrive det opp. 12 delt på 2 blir 6. Delt på 2 blir 3. Delt på 3 blir 1. Så faktoren i det er da 2 ganger 2 ganger 3. Så er det 42. Klart du kan jo bruke denne faktormetoden hvis du vil, men jeg foretrekker den her. 42 delt på 2 blir 21. 21 kan ikke deles på 2, men på 3, og da får vi 7. Som kan deles på 7, og da får vi 1. Så faktorene er det her. 2 ganger 3 ganger 7. Vi kan da stryke den og den og den og den. Og da står vi igjen med 2 sjuedeler. Til slutt så har vi 35 49 deler. 35 kan ikke deles på 2. Det kan heller ikke deles på 3. Det kan ikke deles på 4. Det kan deles på 5, og da får vi 7. Og 7 kan deles på 7, og så får vi 1. Så det er da 5 ganger 7. På sånne tall så kan kanskje faktor 3 være like greit. Da har vi 49, da. Og 49 kan bare deles på 7, og da får vi 7, og det kan deles på 7 igjen, og så får vi 1. Det er det samme som 7 ganger 7. Og da kan vi forkorte de her to 7-tallene mot hverandre, og så står vi igjen med 5 sjuedeler. Så det her er da faktorisering og forkorting. Vi står igjen med som svar de brøkene som har den minst mulige
nevneren, altså det minst mulige tallet nede. Vi har fått brøken gjort om til en brøk med færrest mulig deler. Så færrest mulig brøkdeler. Og det det som målet med faktorisering og forkorting. Ok. Jeg håper du fikk til det her. Hvis ikke så kan du prøve deg på flere oppgaver som finnes i det oppgavehøftet som med løsninger som jeg har laget til for det her brøkkurset.